Hun vi skal møte nå, hun har vunnet OL-gull, hun har vunnet VM-gull og en haug med EM-gull. Og hun er en av verdens beste venstrekanter. I tillegg så vil jeg påstå at hun er en av de beste i Norge med ball, uansett idrett. Velkommen, Camilla Herrem. Tusen takk. Hva synes du om introen? Altså, veldig bra. Best med ball. Best med ball, ja. For jeg vil gå rett på det. Det er jo noen som sier at nordmenn, altså vi sliter litt her oppe i nord med at vi kan ikke bli så gode med ball. Og så er det Martin Ødegaard, og så er det Sagosen, og så er det du selv. Er det noe limit på hvor god vi kan bli med ball, og hvorfor ble du så god med ball? Nei, altså jeg tror egentlig ikke det er noe limit på det. Altså nå viser det bare at det kommer mer og mer talenter som er i verdensklasse. Og det synes jeg er utrolig spennende, og jeg tror ikke det stopper heller med det første. Også med meg selv så er det nok at jeg har hatt en familie som har bodd i Åsenhallen, og da bodde jo jeg der selv. Så jeg har liksom blitt oppvokst med håndball, og så spilte jeg fotball fra jeg var 5 til jeg var 17. Hvor god kunne du blitt i fotball da? Jeg tror jeg kunne blitt ganske god. Ja, det tror jeg også. Men var du samme type spiller der? Var du veldig god teknisk? Nei, jeg var ikke så veldig god teknisk. Jeg var mer den... Altså, de fleste årene så spilte jeg jo sentral midtbane. Men de siste 2-3 årene så spilte jeg spiss. Og det var der jeg merket at... Altså, farten min, det er der jeg tok mye på. Så god en mot en med keeper. Ikke sånn kjempetekniske, den skal jeg ikke ha. Nei. Men jeg skårte mye mål. Det gjorde du nok. Men var du sånn, når man leser historien om Camilla Herrem, så var du hun som alltid gikk med håndballen, du alltid gikk med ball. Sov du med ballen? Hadde du ballen oppe i senga? For det hadde jeg nemlig. Jeg hadde faktisk ikke det, men jeg hadde jo sengetøy som... som var Manchester United da. Det var gode gamle når alle stjernene spilte der i forhold til mitt synspunkt av det. Så hadde liksom Beckham og Cantona og hele gjengen der, og når jeg vasket hjemme så hørte jeg på Manu-sangen. Og... Akkurat. Så det var jo på en måte de som var mine helter da. Og David Beckham er jo grunnen for at jeg har hatt nummer 7 og 23 på landslaget da. Så fotball har hatt mye å si, faktisk. Men når vi skal komme tilbake til karrieren din, men hvordan har du det nå? For når vi spiller inn i dette her, så er jo vi midt inne i koronatiden, og med ditt energinivå, da er vel ikke de 4 veggene kanskje akkurat det du drømmer mest om? Jeg synes i starten så var det tøffest, egentlig. For at alt var så usikkert, og du synes liksom at det var litt ekkelt alt som skjedde. Men så kom man liksom inn i en hverdag da, og fikk litt mer rutiner på ting. Så nå går det jo mye bedre. Men i begynnelsen der så synes jeg alt virker bare ja, vet, litt kaotisk og usikkerhet overalt. Og, så det var litt, det var veldig merkelig. Man sier det man kan i denne perioden her dele inn litt oss mennesker, der man sier at noen blir veldig, veldig redde, noen prøver å være helt motsatt, og så sier at dette her ordner seg, og nå overdriver vi alt, og noen laster kun morsomme videoer fra nettet. Hvem er du? Jeg er nok den i midten. Jeg med tanke, normalt igjen. Nei! Da slutter vi ikke stenge, da. Vi var litt inne på i disse koronatider, så lurer jeg på hvilket koronamenneske er du, Camilla? Jeg vil si at jeg er den som kanskje er litt mer positive. Ja, og det er en veldig viktig person nå. Ja, altså, jeg håper jo og tror at ting kommer til å bli bra, så lenge folk tar sitt ansvar. Men det virker jo som at det er mange som kanskje slakker litt på ting allerede nå, så jeg håper jo ikke at det blir at det blir noe som blusser opp igjen liksom.
Men jeg synes jo at kurvene ser bra ut, og håper at vi kan gå i gang med håndballen, i hvert fall i mai. Føler du det at den positive du er, og nå når vi alle, hele Norge, er i samme båt, får du litt av den der lagfølelsen som du har i idretten din, der du føler at nå er det viktig at vi motiverer hverandre? Jo, nå er jo liksom hele Norge et lag, så det tror jeg er ganske viktig også, og vi må jo gjøre en jobb sammen. Og det føler jeg også at vi har vært veldig flinke til nå de siste ukene, og folk har gjort det de skal gjøre, og det viser jo egentlig ganske litt på det som de tallene vi ser også i alle avisene, at ting fungerer, og så det tror jeg måtte alle skal være veldig stolte over. Men så er jo du vant til, som du har jo vært, jeg sa jo i innledningen, du har jo vært i store mesterskap. Idrettsfolk er jo litt vant til å leve i isolasjon. Ja, det er vi faktisk. Men jeg merker at når jeg er hjemme her, så har jeg et ganske stort behov tydeligvis for å komme med Gud. Jeg liker ikke å føle at jeg må sitte inne og de tingene der, men man har bodd mye i en begg før, men da vet man alltid at man kommer jo igjen. Men nå er jo du en liten fordel, fordi at du bor jo sammen med treneren din. Ja. Føler du da at du har en mye større fordel enn alle andre? Jeg føler en fordel der hadde jeg hatt fra starten av eventuelt. Når man plutselig er gift med treneren, så jeg trodde aldri at dette skulle skje, for helt ærlig. Jeg trodde aldri jeg skulle være en av de. Hvordan blir egentreningen da? Er det sånn at dere står og kaster til hverandre hjemme på stua? Jeg måtte bare stille det spørsmålet. Nei, nå er jo han... Vi har faktisk med ball når vi er ute, men det er jo mer for Theo sin del, for at han elsker det jo. Men da blir det til at meg og han står og kaster og de tingene der, men treningen generelt er jeg ikke så veldig bekymret over. Jeg føler at jeg får gjort det jeg skal, og det er jo på en måte bare denne rene håndballtreningen som jeg savner. Det var jo en fin artikkel der overskriften var at dere hadde blitt permittert i 3 av 4 jobber, og det var jo prosentregning som fikk de fleste av oss til å se langt over 100-tallet. Hvordan har hverdagen for dere forandret dere seg? Nei, altså, hverdagen generelt, den har jo egentlig ikke forandret seg veldig mye nå. Nå er det jo såpass tidlig også, men hvis dette varer i lang tid, så begynner jeg å snakke litt mer konsekvenser av det. Men akkurat nå så går det fint. Men permittering er jo aldri noe kjekt. Så det er derfor jeg håper også at vi får lov til å begynne å trene litt i mai og starte med litt oppkjøring igjen. Hvordan var det, altså et av de store høydepunktene skulle jo være et OL. Hvordan var det når du fikk den beskjeden, og i hvor stor grad hadde du forberedt på at den beskjeden kunne komme? Jeg var nok ganske forberedt på at den kunne komme, men jeg synes bare at de brukte veldig lang tid på å finne ut bare om det med OL-kvalifiseringen. For vi satt jo der på dagen vi skulle reise, og ok, jeg skal egentlig fly klokka 9 om kvelden, og så kom det liksom en beskjed at ok, vi skal reise, og så kom det en annen beskjed at nei, det blir mest sannsynlig ikke allikevel, og så ble oi. Ble det svart? Hva skjedde? Slo noen av lyset? Ja, men vi bare kjører den. Her er autentisk intervju fra trener og spiller i Sola håndball. Vi trodde det var et teknisk problem. Strømmen gikk. Men du skulle altså reise, og så ble OL utsatt da. Ja, så det var jo veldig sånn at man visste liksom ikke helt hva som kom til å skje. Altså, i begynnelsen så tenkte jeg sånn, nei, men de kan jo ikke utsette OL. Altså, hvordan skal de gjøre det? Men
Men så begynte det å komme mer og mer, og mye mer tiltak i Norge og de tingene der. Så, og da tenkte jeg at nå kan det jo ikke bli noe, for det er jo ikke forsvarlig i det hele tatt å reise noen plass, og at det er flere tusen idrettsutøvere som er samlet. Og da bryter man egentlig litt av de tingene som regjeringen har sagt også, så det hadde liksom ikke passet. For oss som er håndballfan, så har dere håndballjentene også etter hvert nå guttene, men spesielt dere, da hadde det blitt en del av adventstiden vår. Og når det begynner å nærme seg jul, så vil jeg påstå at det, og jeg vet at du har pratet mye om denne sangen din, men jeg vil ha en annen variant. Jeg mener jo da at den sangen, den er en av de fremste julesangene vi har, for den avslutter en adventstid, hvor dere da har gledet hele den norske befolkningen. Men det jeg lurer på, ja, det geografiske, men kan du bare fortelle, og du har helt sikkert gjort det mange ganger, men hvordan begynte den sangen, som da har blitt et symbol, som kanskje alt for Norge var for 100 år siden, når jeg var på landslaget? Vet du hva, jeg må si at jeg husker nesten ikke hvorfor den startet. Altså sånn, vi sang jo sanger før den tid også. Men hvorfor akkurat plutselig Tore Tang kom, det må jeg si at jeg er litt usikker på. Sikkert veldig høy på glede og veldig gira, og så har det liksom bare kommet ut. Og da ble det plutselig sånn at neste mesterskap, når vi vant, så var det alltid noen som ropte Tore Tang, eller at man følte at han måtte synge den sangen. Da. Og som årene gikk, så kom det jo liksom band og begynte å spille den, sånn at jeg skulle synge den. Så har liksom bygd seg opp det der. men kan du si at Tore Tang er jo da klimaks på denne perioden hvor dere gleder nordmenn da inn med fantastiske seertall, nesten uansett hvilken kanal kampene er på. Men hvor bevisst er dere under mesterskapet at det tar helt av i Norge i denne perioden da før jul? Nei, men jeg tror noe av det er at vi har alle suttet der selv og vært hjemme i sofaen og sitt på håndballjentene og spilt kamper. Og, det er jo liksom det vi vant med fra vi er små. Jeg husker jo det å sitte hele familien foran TV-en og juble, og man er jo helt gal i hovedet liksom. Så man kjenner det jo igjen. Men det er jo sykt. Man lever jo i den bobla når man er i mesterskap, og så når man da på en måte den sprekker og du kommer hjem til Norge, så det er da du merker at alle har fulgt med. Og så er jo det en litt bedre boble enn den vi er inne i nå, og så er det vel så at man gleder seg til, forhåpentligvis så kommer man inn i den boblen igjen snart, men vi skal begynne snart å runde av, men med all din energi og all din motivering og all din glede, hvordan er en koronadag i ditt liv? Det er litt spent på å høre om. Ja, altså, jeg står opp med Theo om morgenen, bruker god tid på å spise frokost, og jeg tar meg en kaffe. Får tid til å gå frem til 11:30, og da sover han litt igjen. Og når han sover i 2 timer, så går jeg og trener i mellomtiden. Og så kommer jeg tilbake igjen, og da står han opp, og så prøver vi å finne på noe å gjøre da mellom 1 og 7 når han er på sitt beste, for å si det sånn. Og da har vi enten tatt turen ned til søsteren min og vært litt med ungene hennes, eller så har vi vært ute på legeplasser og kose oss egentlig. Så det er egentlig sånn dagen ser ut og inn hele tiden. Camilla, det var veldig hyggelig å prate med deg, og du får hilse treneren og lille Theo, og så håper vi at dette her går seg til etter hvert. Men til slutt så har Gjensidige en konkurranse, og da, Camilla, skal du stille et spørsmål. Jeg er veldig avhengig av en brus. Og det vil si, jeg husker når jeg bodde i Trondheim, så hadde jeg ikke mer igjen av akkurat denne type brusen.
Så klokka 11:30 om kvelden så dro jeg på en bensinstasjon og kjøpte det, for at jeg ganske avhengig av akkurat denne typen. Så det jeg lurer på, hva type brus eller hva merke det jeg fullstendig avhengig av?